bruker litt tegn, for jeg bruker det hver dag på jobb. Og spesielt når jeg snakker med andre som hører dårlig, så bare kommer hendene. Jeg har merket det at selv om jeg ikke kan tegn, hvis noen bruker tegn, da blir det på en måte lettere å forstå hva de sier, selv om du ikke kan det, men du skjønner naturlige visse gester. Ting. Yeah. Mm. Språket blir mer visuelt på en måte, at du... Du bruker øynene mye mer og andre senser enn hørsel når man mister en sans. Jeg er også veldig glad for å kunne tegnspråk nå, og ha muligheten. Og spesielt hvis det er mye støy, eller hvis man er på fest, eller det er veldig høyt, og mange som snakker inn i øret på deg. Bedre å liksom ha litt avstand. Og, det er mange fordeler. Det er sånn på fest. Jeg kom hjem fra et sånt kurs. På Vestlund, med Stepped Vest i Bergen. Det var sånn at du hadde lært noen små tegn, sant? Og så jeg var veldig interessert i å lære mer tegnspråk. Så da klikket vi oss inn på internett og fant masse forskjellig, og da lærte vi sånne små ting som kan vi gå ut nå, kan vi ta en pause, og sånne ting. Da satt vi over bordet, meg og så kjæresten og så vennen var, satt vi over bordet og snakket sånn stille for oss selv. Så det er ufattelig praktisk å kunne det, selv om du hører, normalt hørende, så er det veldig greit å kunne litt tegn.